Det var en god överstäver i Mumidalen. Allt andai av frie. Men ikkje var det öll så väl nøgt vid frien. Ja. Vill du ha kaffe, vinneren? Ja, takk. Det har jeg tiltrångt just nu. Hvordan gonger vi skrivingene? Tar var der utblåstor? Alt og fria litt. Og så det kommet til at dæpur tøyar skal i løyvnen. Og du? Det var at han tøyne skriva i yrkjengar. Olvara. Var der gå her? Nei, Men leip det så det gonger ikkje. Alt skal vi. Og det er bare å komme i gang til å skrive yrkjengarna. Men hvordan skal jeg finne uiblåster her pørst og ikke hentur? Du mener at du saknar liv og ævintýr. Ja, just så, Mumimamma. Gav vi okkur spennande i hente. Du, mamma, får jeg be i Mumipápa? Han sier at han saknar uiblåstor til å gjøre alt og stilt og kjeil til løtene. Det er at ikkje ødel utan løyt etter omkron spennande som kan få henne bedre læ. Skal det være øyla spennende? Ja, det har jo vært godt. Hattar gjør høyskande til en møysterne som med. Dette må være et fralig fotaspår kjenner Risa. Alltid godt at gjøre akkur som kan glede andre. Hetta er satt seg ikke gale. Jeg må si at det er helt 2000 av meg sjølven. Hei! Hei! Hallo! Vakne! Mummi, vakne! Mumipápa, Mumimamma, kom med! Et rævelet skjepet i verger! Hittja til det spåren, skånte det godt! Vi vil alle høyte, skånte det godt! Nu har vi ikke sett så skaft Risa stør fotaspår. Jeg gatt dem, jeg glemte det! Til utan i var sjøskrymsl. Akkur smågjer i hæsson. Hvor kom kjepelser just til Mumihuset? Hvorfor mener du? Hæse potasporene gikk beinleis ned til Mumihuset. Så er vår onkel fortalt hver huset tjåk og ned. Hva sier du som er hetta? Her stekka sporene bare. Mener du, skipet gir enda til meg? Jeg halte videre kommer fram og ser at kløktusen i fundet skjepelse. Kanskje en ta av en ære i gangestjøtene. Han har jo bare ikke atter i sine egne fotasporen. Han har jo ikke trakka utan om nekra stedene. Spurningen er bare, hvor har han gjørst her? Kanskje jeg atleina få åkene halda at han er her enn? Hadde tvatt som mamma mun har sagt. Men hvor vil han ha kunne halte at han er her enn? Han er njøsnare. Jøsnare? Hva gjør han så her? Det vet vi ikke, og det prekva bare at han er en sera donalir og røynte njøsnare. Ja, jeg halte øyne han er her enn, Mumipápi, pura visst. Og han herjar, og i natt. Og natt? Hva sier du? Han er fern heima på fra, og i natt vera vid A-låpen. Hvor gjør det så viser tog? Tog han vil ha åkna halda at han er her enn. Mamma! Hva er det vase, Mumi? Nekka rævlet er hent. Og da tespene skjepet i herjar åkene natt. Og det kom rattle liv i Mumipápa. Ja, men det var godt at høyra. Køyri av viner, vi må være littner innan i kvöld. Flott! Haldet du nu her? Mumipápa, er den gyringen ikke ui så stor? Nei, tro. Hun kan kjøtt vise seg ved å løytel. Det er nesten å lette loppe så tapelig mumitrøtlene.
Tänka vi nu att det köpet så kommer vi sälja det cirkuset där och bli öjliga rojk. Jeg atla var røyna temja da. Ja, han er kanskje vil gå ri, ja. Jag har alltid sälja helt köpet så vinner jag en hopa pengar. Har du atla at han skal svimja rundt der nere? Ja, han kom utan av havet, så derfor jeg sissa han. Men heter oarvatten. Kanskje skulle vi lete salt og i Mumipápi? Det var ikke bort litt mun. Og vi kunne øysene lete tæra og småfiskar ut. När heldur du i grunden at han kommer? Og vi tog i natt. I mestet i herlandet. Skulle vi så være værhalt i alla nottena? Ja, det må være friast. Men hoksa der om han ikke kommer for en i morgen, det er veldig drøtt. Ja, så må vi skiftast om å være værhalte. Det er vi sjálvan i øysen til å sita om vi vilja til. Jeg vet at folk i Mumidalen råknar vi og vi gjør okkara skildo. Så alt strøy i slansjeskortene. Hikk, hva er det som Mumipápi-tlingene har gjort? Så det har sett lokka mat ut. Mumipápi svever og i hva som kåperen om han alt strøye. Napen bare sinter av frukt. Men kvoi korter og så nekva målt og i sattna parsten. Det skiljer ikke alt. Sjálvande til klar som lakres, der var kriven av fettla fengat av testpoliga kjepelse ui. Fettlo! Så, oblaman! Skjepelse er i fettlene. Lett grinten atter. Få grinten atter. Ho, her er det. Vakne! Ikke! Hallo, heter det? Flyt ikon i alla bøytan! Nå, hva er han? Det er bare en putlingar. Det stinker. Hjelp meg, hjelp! Stinky? Ja, det ljóa som han. Tvattligt ikon. Hatt er ivalest ungen kja skjepelsen hon. Her er ikke kjepelse. Det var det som gjør det fotasporene. Liknare, du røyner bare lumpåken og søgjene røpa du har papatøyn. Nei, det gjør jeg ikke. Mumipápi, Mumrikor, hatt er stinky, let han bara færa. hva sier du? Og det var eisne han som gjør det risa fotasporene. Hvordan veist du det var han, Mumrikor? Jeg var av Seiaberg i Gjørskvalde, og ta sa i stinky gjeras i hålen i hjørna. Gjør så vel, Stinky Lutle. Hetta smakkar. Takk for at du gjør til seg sporene, Stinky. Mumipápi har ikke stuttleika seg så vel i lenka tøy. Det var godt å være omætjen verst, ha? Kan man ikke alltid være så latt å være øvatte? Nei, man tar ved det. Oi, så det smakkar vel. Hva gjørs du, Mumipápi? Ja, jeg har ikke valgt signaler. Mumimamma? Ja, vinneren. Shh, ungen må høre. Men her er helt ungen. Nu har vi endelig tidlig avgjørende. Nu så. Ja, vi har til meg å rymme. Lengt bostor. Ferien vil åtta mal og mi, fyllt vi vandamiklen og spennende eventyren. Kom, Mumimamma. Det var herligt.
Skulle vi ta öll bøttenen vi? Etla bæra Mumi? Nei, ikke bøtt Mumi, mamma. Så vil det bare som heima, det skal være rattelig ævintýr. Det er just det jeg alltid har drømt om. Nei, jeg vil være samme ævintýr hoa av Mumitrøtle som i munnen råkot og unge Aron. Og her vi TV-li, så vil det et satt størst romantisk ævintýr. Men hvordan skal så genkast Mumi? Tema for å genka. Nu røysen tog på at han vil mer sjølvbjergen og regner å klare seg sjølvan. Det er kittla langt i bjutsen. Kom nu, Mumi, mamma. Boja mer bild, Mumipápi. Ja, men vi kunne ikke takke mer vi nu. Nei, det er ikke det, men jeg glemte å skrive hver suker det er. Vi finner det ikke, må det bjerga seg vi ångon. Men så kunne de ikke bæka, og te bare smakka så illa. Jeg har alltid sett han her. Jeg har alltid heldig affær i ansamatler. Hvordan kan man hukse om suker nu? Ja, men det er nu kors nu godt å heva øyna som Mumimamma og døyla alt det spennende vi sættene. Hva sier du, vinneren? Nei, ikke. Kom, vi må færa. Arne dimme latter. Ja, hertja mun. Lengt av genga. Lengt av genga kvier. Oi, som er mist. Ja, vi må leta føttene visa vi. God morgen, mamma. Sova de enn? Hva bærer Mumi? Mumipápi, Mumimamma er borte. Hvor er det? Jeg vet ikke. Men for bare Mumi, du og jeg. Men hvorfor skal du gjøre mat og rått og alt er rævligt? Ja. Vær ikke bensjen. Mumimamma og Mumipápi kommer kjøtt heimat, kjenner jeg det rett? Hver hunden må det være færen? Jeg vet ikke. Men har du etter morgenmat? Er du ører? Jeg har pura oppgjøt i det. Det nå opp, Mumi? Hikk, fader sindra fiske. Jeg skal eisle komme heim vi og hjelpe til å gjøre mat. Takk for det, mumrykker. Men det man ikke være nøyut. Her heime er det langt på en sving. Hvem er hetta vera? Nå, vi ser ikke. Hette stått litt. Jeg har nekvar oppskrifter som kunne huksa mer røy. Oi, fje! Hva er det vidt i gruntene? Det vet jeg ikke. Ferien hittir så lukka mist alla stedene. Solen må være kommet opp, men her er ikke ljøsere korsene. Mumimamma, jeg halte det må være tog videre lengt inn i en fjall. Heldig du det? Vi tar jo ikke alla nattene, og så er vi av i var ferden inn i et størst hedle i myskenen, og utan av varnast da. Hei, nuttla moi! Her brennes dere kjatter! Du har ikke til at du dåna barat. At tilvilt dama meg vel brenda mat. Det kan så ikke smaka bergen til at gjør til Janne. For Mumi, han er vi skil for gode mate. Men han skal smaka moi først. Hei, Mumi! Mumi! Hørte, Mumi! Mamma! Pappa!
Vad är det för ljud? Mumipápi, Mumipápi. Ja. Hette saltvatt. Vi må nog vara när vid skjegg. Ein ordans ein. Jeg fikk han! Mumi, vad gärs du så längt hemmanifrån? Hygg, mamma! Jag fänger hissa fisk. Skånta där, hjälp mig här. Oj, håll fast, Mumi. Han är sannolikt stor, Mumi. Vi fänger han. I allt detta steg ser man så kätt ut. Är vi inte när vid Mumitalen? Jo, självande, hur spyrs du om det här, mamma? Nej, jag spyr bara, men jag huxar Mumipápi vill öliga vånsviken. Men hver är han? Ja. Mumipápi vill släppa en äventyrfär. Äventyrafär, hver? Det vet jag grund inte helt visst, lille mun. Jag vill det fej stoppa vi. När kommer han attor? Det vet jag så läsa inte. Kanske kommer han i kvöld, eller inte för något ett år kanske. Jag vet alls inte vad han atlasar. Men han får uppleva hur spännande helt du inte, mamma. Mumimamma? Hörst du, Mumimamma? Onkel har tid, Janna. Mumimamma? Mumimamma, au! Svära mig, Mumimamma! Ups! Det är så Judy är. Ja, men... Höjlar och skott. Röntgelse och sköta. Hej, här kommer pappa. Hej, nu kommer Mumipápi hem. Välkommen hem, Mumipápi! Ja, så är det hemmaattor. Väl att det kommer gå. Tack för det här, Mumimamma. Var det öliga spännande, Mumipápi? Ja, fantastiskt. Mumimamma, är det svänger i näka äta? Du kan släppa smaka mun med, Mumipápi. Jag tycker öjsne smaka mun. Gott, det går hon grauer. Fortell oss om äventyrafärerna. Sätt nu alltså knauer. Var det rävliga vanta mycket, Mumipápi? Det är valtas kustu sarsta. Mumipápi är inte möjor valsignavo. Till släppa höra allt sådana. Ja, så läst jag till affärerna. Ta Mumipápi och Mumimamma skulle föra äventyrafär. Vi först är inte nej till affärer så längt och är något sen